her. Det er også en bra start på Henkel. Og det er de tyske jentene som virker som de er langt fremme. Det blir Henkel og Wilhelm foran Hitzer. Vårt stadion her har sin Gelbe-trikot, Alstifyrene, Kati Wilhelm, Gefock von Andrea Henkel. Wilhelm, Henkel og deretter Olavsson på tredje. Og så Hitzer, Neuner, Brankovic, Glago, Gvisdo. Det er de første ut fra